haben. Ja, guck, sind sie dran. Warte, komm mal. Ja, schon. Ja, problemet jeg har den stolpen, skjønner du. Så det samme. Han ser på ballen. Alle hjemmesupporter, nei, bortesupporterne står der nede. Hva det med Tromsø? Ville vært med her, sånn på 0-1. Hvor er det, Tobias?
å finne ut du når du går ferdig. Det er Josef! Nei! Det er Kristian, jeg har bare kommet på det, går bra. Det er her da, så sier han. Det er greit, jeg kan ta litt. Det holder ikke bra. Det Jeg gjør det sånn, bytter jeg venter, ja. Bra. Vi kommer omtrent på Zoom nå med nå. Alle snakker som mat eller kan. Nå skjelper det jo. Nå har det gått etter. Alexander, vi ringte! Ikke så langt ut!
Ja, Erik! Se på ball, gutter! Ja, ja, dere! Ja, ja, ja! Bra! Mikko, jeg tar til 20, så tar du resten. Ja, men jeg må gå 5 minutter før du ansetter. Ja, tålmodig, bare en ikke! Ja, ja. Tar det. Sånn her, Nico. Nico, ta den. Hjelp! Kontroll på ballen, Ørsson! Nei,
Nico, please, da. Ja, hva skal du gjøre, Thomas? Nico, kom igjen, ta den. Ok, da får du ta den i 5 minutter lenger. Du sa jo 5 minutter da, men... Nå er det regnet til deg. Vent på deg, Tommy! Bra jobba! Bra jobba, da! Bra jobba! Skal jeg bare ta den inn på mål da? Nei, ikke noen vei! Bare krytt opp fra Mathias! Nå skal vi stille. Finn er bra, gutter! Kom igjen! Ikke gå sånn her. Sondre, nærmere han! Nærmere han! Ja, det gjør vi. Tålmodig, Thomas, tålmodig! Nico, du tar den da. Nei, pizza. Det koster penger, Thomas. Det var tverre, ikke da? Gå da! Gå, det er målet du skal på. Ja, det er ikke bra spiller. Ta det med ro, gutter! Det var så heftig. Det går bra, gutter! Kom igjen! Ja! Gutta, den må stå stille. Den er der 2-7. Oi! Skott, kom inn! Kom igjen! Skott, kom inn! Avri! Kom her litt lenger ned, Jostar. Litt lenger ned. Kjører Kristoffer! Spill noe! Ja, det er det.
Vrid!
prater til Sondre der, ikke sant? Du må ikke så bare gå til en lille du går til en lille. Vent, spille. Sondre! Sondre! Thank you.
Thank you.
Hi.
Go,
kommer! Thank you.
Yeah.
Kristoffer! Det er så mye rom her når vi vinner ballen! Kristoffer! Du kan få den direkte opp! Du må rope! Thank you.
Stopp! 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 Let's go.